Ok, her kommer en viktig beskjed. Ukrainere som kommer til Norge må registrere seg for å få tilgang til arbeidstillatelse, familieinnvandring, bosted, skole og utdanning og helsehjelp. Kommer du i kontakt med noen ukrainske flyktninger, hjelp oss med å spre denne viktige informasjonen. Jo raskere folk registrerer seg, jo raskere kan de også få hjelp av myndighetene. For mer informasjon, gå inn på denne lenken.